Ja, vi høres bedre i dag enn i går. Kanskje litt høyt. Sånn. Ja, for så vidt jeg glemte brillene mine i dag, men jeg klarer vel så vidt å lese det, eller hva som står her. Jeg kan få litt problem med å fylle ut noen lister som jeg har skrevet ned, men vi får se hvordan det går. Jepp, for så vidt. Pensumliste. Det savner dere kanskje, litt mer detaljert. Prøv å få til det innen mandagen eller noe sånt. Så vet dere i hvert fall hva som pensum, for det jo en del kapittel som sånn delvis dekt bare. Også formelark på eksamen. Kan jeg i hvert fall forklart. Antageligvis så blir det det som har vært tidligere da. Gjør det, så det står nå på de tidligere gamle eksamensoppgavene. Øving 13, ja, det er det, eksisterer faktisk. Håper dere har orden på antallet øvinger som er levert inn og sånt, så ikke det blir noe alt for mye tull. Så øving 13, det er et alternativ til dem som mangler en øving da. Det er en ganske stor øving, anbefales av alle å gjøre, for den dekker også en del stoff vi ikke rekker å få med i øving 12. Men det er ikke noe veiledning på øving 13 da. Edit. Men jeg er nå her, så det er bare å komme og spørre i pausen og før og etter og anytime. Rå. Flere ting på lista. Jo, han Håkon Bakka, som dere kanskje kjenner til, han skal ha et sånn lite kurs før eksamen. Det er litt mer sånn eksamensrettet. Er det? Så vet dere det, det er bare å følge med på hjemmesiden, og så dessuten skal vel jeg ha noen timer før eksamen. Jeg vet ikke helt hvilken format jeg skal ha det som er. Jeg skal altså møte tid eller... Ofte har jeg leid med et sånt lokale, så har jeg regnet eksamensoppgaver. Er det kanskje greiest? Det har vært populært før i hvert fall. Jeg har det. Eksamen er det 19. desember. Det er noe som... Jeg tror det, ja. Så det er jo en drøy måned til da. Jepsi, depsi. Og noe annet? Ingen som lurer på det, det er bare å spørre i vei. Ja, greit. For så. Da tror jeg bare vi fortsetter i kapittel 21, det står det. Vi har jo kikket på en del metoder. Så la oss ta oss og summe dem som vi har da for førsteordens ordinære differensialligninger på formen. Rett og slett startverdiproblemer, for vi har oppgitt da startverdien. Den aller enkleste, det var jo fremlengs Euler. Legg merke til at alle de metoderne jeg skriver nå, den har også sin versjon for system av differensialligninger, som vi skal snakke om etterpå nå. Så hvis vi bare bytter ut skalare funksjoner med vektorfunksjoner, så går de metodene direkte over til system av ligninger. Her var jo neste y-verdi. Lik forrige y-verdi. Pluss estimatet her for delta. Fremlengs Euler, det er en eksplisitt metode. Og den er førsteordens eksplisitt. Det betyr at vi slipper å løse noe ligning for å finne y1 pluss 1. Førsteordens betyr at jeg velger meg en gitt h og hakker meg fremover til en gitt x, så får jeg en eller annen feil. Gjør jeg det med dobbelt så mange tidssteg, eller steg, halvparten av steglengden, så vil feilen typisk bli halvparten av det vi fikk. Og i første er det proporsjonalt med feilen. Baklengs Euler.
Da var filosofien at vi istedenfor å evaluere stigningstallet til grafen i starten av jeg kaller det tidssteg her, selv om det står x her. Vanligvis er det tid som er variabelen. Så bruker vi verdiene i enden av intervallet. Og derfor så får vi da en ligning for yn pluss 1 i stedet. Den vi kanskje kan løse ved Newtons metode, for eksempel. I hvert steg. Hvis det er vanskelig å gjøre det med papiret. Så det er en implisitt metode. Og denne her også er førsteordens. Forskjell på eksplisitt og implisitt. Eksplisitt er kjapp å regne ut, men lider under at vi må hele tiden være forsiktige med hvor stor H er. Har vi for stor H, så får vi løsninger, som altså numeriske løsninger, som er bare vås og sludder. Oppføre seg kvalitativt i hele tatt som en løsning bør gjøre. Motsetning til implisitt, hvor vi betaler ved at det er mer slitsomt å finne i n pluss 1, men til gjengjeld så kan vi ta vanligvis å bruke større h, og vi risikerer ikke noen sånne tullete oppførsel på løsningene. Skal løsningen gå mot null, så gjør den det for eksempel. I hvert fall for det eksempelet vi så. Og det er et sånt standardeksempel ofte som brukes for å sjekke hvordan et numerisk skjema er. Så har vi forbedret Euler eller Hoynes metode. Det var en sånn totrinnssak, hvor vi først regner ut ved å bruke fremlengs Euler, et estimat på yn pluss 1. Sånn. Og så bruker vi den verdien her. Det å produsere et estimat for delta y som er gitt ved gjennomsnittet av stigningstallene i starten og slutten av intervallet. Så da får vi en h-halve her. Og så har vi den. Den har vi allerede regnet ut i det prosessen her, da, så den kan vi jo spare på kladden. Trenger ikke regne den ut på nytt. Pluss da den saken der. Og den siste metoden vi kikket på. Ja, det her er altså da en eksplisitt metode det også. Trenger ikke en løsende ligning. Eksplisitt, ja. Men den er andreordens. Så det betyr at hvis vi dobler antall intervaller, så får vi feilen typisk en fjerdedel. Andreordens, fordi at vi snuser litt på hvordan den deriverte varierer over intervallet, så vi på en måte tar litt hensyn til hvordan den andre deriverte er også når vi oppdaterer y-en. Og det manifesterer seg da ved at vi får mindre feil, da. Gjør vi. Så har vi rungekuttet av Runge-Kutta-metoder er en helt kjempestor klasse med metoder. Faktisk så er alle de metodene som vi har snakket om, det er forskjellige eksempler på Runge-Kutta-metoder. Den første og tredje, den er eksplisitt metode. Det er også Runge-Kutta 4. Mens baklengs Euler, den implisitt Runge-Kutta-metode. Så det finnes masse forskjellige varianter av Runge-Kutta. Så det er nesten egen teori. Den var litt mer komplisert. Her var filosofien å skape oss fire estimater for delta y. Hvor mye y varierer på intervallet. Så tar vi et vekta middel av de fire estimatene. Og de fire estimatene for
delta y. De kaller vi K1, K2, K3, K4. Og den ligner litt på med Gauss-Seidel, at når vi lager oss her K-en her, så bruker vi den siste K-en som vi har tilgjengelig, på en måte. Siste delta y-en som vi har tilgjengelig. De to midterstene, hvis vi ser på intervallet her, fra xn til xn pluss 1, så vil K1 den har med det å gjøre. Midtpunktet her. K2 og K3 svarer til midt i intervallet, mens K4 er i enden av intervallet. Hver av de K-ene skal være et estimat på hvor mye y-en endrer seg. Første estimatet det er som både i fremlengs Euler og i Hoynes metode. Det er den der, rett og slett. Det der er jo h ganger y-derivert estimert, så det er cirka delta y. Og så har vi de to i midten. Da evaluerer vi f-en midt i intervallet. Så det blir xn pluss h halve. Og så blir det... Hva er verdien av y midt i intervallet? Jo, vi bruker siste delta y-en vi har tilgjengelig. Og det er k1. Da bruker vi halvparten av delta y. Da har vi et nytt estimat på hva delta y er. Og så gjør vi akkurat det samme igjen. Bare med den siste k-verdien vi har. Så det blir en halv k2. Og endelig så tar vi da en estimat på delta y basert på stigningstallet i enden av intervallet. Bruker siste k-en vi har, og det var k3, og det er da y-en pluss delta y. På en måte så er det en viss logikk i hvordan vi definerer k-en. Og så sier vi da at neste y-verdi er forrige, pluss et vekta middel av de delta y-ene der, hvor de toene i midten teller en faktor 2, og de i endene har en faktor 1. Så i det der. For at inni parentesen så er det typisk 6 da ganger delta y. Deler med 6, så får vi. Så det der er akkurat den balansen av vekting som skal til for at det her blir et fjerdeordens metode. Er det? Yes. Skal vi ta... Ja. Det skal være... Det kunne jeg nesten tro, men den H-en har vi allerede bakt inn i K-en her. Har vi. Så jeg kunne ha valgt å kalt K-en bare det her uten H. Og så brukte en H utenfor der, det har du rett i. Så det er egentlig en smaksak da. Bare ikke får den dobbelt opp eller mangler den helt. Og så skal vi ta et kjapt eksempel på å bruke den RK her da. Da så gjør det igjen. La oss ta det inn. Etterpå nå så skal vi se på system av diffligninger, hvor vi skal bruke den RK4 på et eksempel. Så jeg bare tar raskt her og ser på noe som er veldig greit. Samme modelleksempelet som vi har sett på før. Ja, la oss si en tidel. Da er jo
treffe enn det der. Så da det bare å begynne å regne. Så, da x, la oss prøve å finne x, y1 her da. Så sier vi oss fornøyd med det. Vi har jo det at x1 da, det jo det der. Så da får vi k1 er lik en tidel. Tar vi det litt rolig. Ja. Dette har vi for så vidt gjort før, men det skader ikke å ta det en gang til. Så k1 0. Der. Så x0 pluss h halve, det vel den tyvende del. Og y0 0 og k1 0. Så får vi 0. Og k2 den 200 del. K3. Det lurt å ta seg litt tid og skrive ned litt formlene imellom her, så for det er fort gjort at hvis en skal hoppe over litt for mye mellomregninger og sånt, at den går litt i sure selv når vi skal begynne med system. Så, da får vi y0 pluss en halv k2 i stedet. Og det en tidel, og så får vi en tyvedel igjen. Pluss, og så halvparten av K2, så det blir en 400-del. Jaha, så det 20, 21, 4000-deler. Vet du? Ue 400-deler. Ue 400-deler. Det ser bra ut. Og K4 da. Da skal vi helt i enden av intervallet. Så det blir en tidel. Og så blir x-en da en tidel. Og så k3, den var 21 4000-deler. Jaha, 421. 40000-deler. Oh yeah, United. Da skal vi da legge sammen en vekta sum av de fire tallene der, for å få y1. Dette sånn som tar litt tid med papir og blyant, men som glimrende å programmere i datamaskinen. Det det. Men det kjekt å se det ordentlig regnet ut en gang, så man får litt følelse av hva det innebærer da. Da y av en tidel tilnærmet lik y1, som da lik y0 pluss en sjettedel av herre k-en, vekta på det viset der. Så da får vi 0. K3, det var 21 4000-deler.
pluss, hva det, 421. 40 000, er det. Som er lik, bla bla bla. Så mye må man gjennom da, for å få ett steg fremover. Da. Men i forhold til for eksempel en implisitt metode, som vi måtte ha brukt sin Newtons metode på å løse i hvert tidssteg, kunne bli ganske mye styr og iterasjon av det. Det tar kanskje lengre tid. Denne er riktig så kjapp, egentlig, for det er ikke noen sånne ligninger som skal løses. Så på datamaskiner går det her lynfort. Og presisjonen er veldig høy. Nå hadde jeg glemt brillene mine, eller rotet meg ikke, eller hva jeg har gjort for noe. Men jeg har i hvert fall sett på det eksempelet her på et regneark. Og funnet ut hva... Altså, Y1 er jo... Ja, vi orsker ikke å skrive det. Men i hvert fall for RK4... Relativ feil. Den er ganske så konstant. Altså den totale feilen fra den eksakte løsningen, for vi klarer alltid å regne ut eksakt løsning på denne her. Det er ikke noe problem, det er minus x minus 1 pluss i x, så det er lett å sammenligne svaret med eksakte svaret. Og relativ feil. Ja. Den er circum sarum, ja, 8 ganger 10 i minus 6. Det er ikke noe skit, det er ganske bra. Da har jeg iterert opp til x lik 2. 20 iterasjoner. Den deler seg en relativ feil ganske... stabil på dere der. Det er temmelig bra, ja. 0,008%. Hvis vi bruker for eksempel fremlengs Euler da, med samme tidssteg. Hva får vi da? Da øker den, ja, øker og øker. Den er sånn typisk 15% feil. Mer eller mindre hele tiden. Da ser vi hvor røten den er i forhold. Så det sier noe om hvor eksakt dette skjemaet her gjør det. En annen ting som er litt artig, som ligner på det med Simpsons metode, nå sier jo det at Simpsons metode, det får vi hvis vi ser på spesialtilfellet at det y-derivert er lik bare en funksjon av x. Og hvis vi plugger det inn i RK4, så får vi ut Simpsons metode. For integrasjon, for y-en er jo gitt ved direkte integrasjon der, ikke sant? Så det her er rungekutta 4, det er typisk generalisering av Simpsons metode. Husker med Simpsons metode så kunne vi drive oss og leke oss litt med feilen, fordi at det å vite hvordan orden feilen har i en metode, det er ganske nyttig, er det. For det gir oss et verktøy for å faktisk estimere hva feilen er. Husk på det når vi starter med en sånn sak som det her. Vi starter med noe sånt. Og begynner å iterere oss fremover, så får vi bare ut spøttene ut tall, ikke sant? Og egentlig så er vi jo helt i mørket når det gjelder om det er rett til det her da. Er det langt fra riktig svar her, tror jeg? Vi vet jo ikke hva den eksakte løsningen er, noe sånt som det her. Vi kan egentlig ikke ha peiling på hvor riktig det er da. Og måten vi ofte gjør det på, det er jo også... lag finere og finere sånne steglengder, kortere og kortere steglengder, og se om svaret stabiliserer seg. Og det er jo sånn Høkkert-metode, sånn som du... Ja, det ser ikke så verst ut. Men det å vite at den for eksempel RK4 er fjerde orden,
Så det vil si at den femte orden lokalt. Og så hvert steg så får vi en feil som proporsjonal med H i femte, cirka. Så hvis vi tenker oss at vi har Vi skal ta neste steg her. Gå fra xn til xn pluss 1. Der avstanden mellom de to x-ene 2h. Om vi gjør det i to trinn eller i ett trinn, så vil vi få den neste delta y-en, ikke sant? Så hvis vi lar yn pluss 1 minus yn. Det er lik delta y pluss en feil. Da gjør vi ett steg. Jeg bruker RK4 på ett steg der. Får vi noe sånt nok? Du bruker to steg på samme turen. Kall den for yn krøll. Ja, så kaller den epsilon n krøll da. Med to steg. Med lengde h. Det ser nesten ut som x0, men det skal være to steg med lengde h. Så vet vi litt om hvor stor de to feilene der er i forhold til hverandre. Vi har det at den epsilon n, den er cirka en konstant gange 2h i femte. Siden steglengden er 2h. Mens den saken her, der har vi tatt to individuelle steg, begge med lengde h. Så hver av de feilene vi får til sammen da, er cirka dere. Mens det her er like 32 h i femte. Så det er også å ta to steg i stedet for ett. Da ser vi at den minste av de to feilene, dette forholdet mellom dem, den er cirka en 16-del, unnskyld. Av å ta det steget på 2h i en smell. Det er bare å ta epsilon n delt på epsilon n krøll, så ser vi det. Ja, og da har vi faktisk en måte å finne en fin formel for hva feilen er. Sånn at mens vi løser diff-ligninga underveis, hvis vi tar oss tida til sånn dobbeltsteg hver gang, så kan vi hele tiden kontrollere hvor stor feil vi har. Fordi hvis vi ser på, hvis jeg for eksempel subtraherer de to ligningene her nå. Og så, la oss kalle det her for 1 og 2 da. Vi tar 1 minus 2,
Så får vi... Her er lik da, eller cirka lik. Det der. Det her har vi jo regnet ut ved hjelp av RK4. Og da ser vi at vi får vel det at epsilon n, den er sirkumsarum lik. Da får vi 15 her. 16 15-deler. Mulig at det er en liten fortegnsfeil her, men ideen er klar i hvert fall. Sånn det der. Så det betyr at når jeg itererer løsningen fremover, hvis jeg tar meg da tida til å ta sånne dobbeltsteg, og hele tiden regner ut her differansen her, så har vi kontroll på hvor stor feilen er. Begynner feilen å vokse litt for mye, kompenser med å velge litt mindre H. Dette kan vi bruke tidsstegkontroll underveis, for noen ganger er løsningen mye mer heftig enn ellers, og der den varierer fort løsningen, der ville vi gjerne kanskje bruke korte tidssteg, men det vet vi ikke på forhånd. Mens denne formelen her kan avsløre da at feilen er i ferd med å vokse. Oi, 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 vi må kappe ned på tidssteget. Eller at feilen begynner å bli ganske så liten, så kanskje vi kan koste på oss å ha litt lengre steglengde. Og vi kan jo for så vidt også ha brukt den formelen her for å korrigere y-en min ved hjelp av altså at ja, det det jeg har tullet med, vet du. Det skulle egentlig vært minus her og der. Hvis per def på hva feilet. Så det blir sånn og sånn. Så det bare motsatt fortegn. Det var bedre. Da får jeg kanskje så det er noe å tenke på hvis dere har, skal løse ting på masteroppgaven eller et eller annet sånt noe. Ta en titt i Kreisig for metodene her. Nå er det jo klart at det finnes masse ferdig programpakke på ting, men det beste er jo bestandig å skrive ting selv. Skjønner hva som foregår. Det er litt av poenget med kurset her, at dere skal skjønne det som er under panstret, og ikke bare bruke ting ukritisk og... Synes at grafikken er suveren. Det selger det altså, men det er fint at det er rett. Jepp, da tror jeg vi går over til system av ligninger. Gjør vi. Kan vi gjøre. Det kan vi gjøre. Altså kapittel 21.2 da. Nå er vi ferdige med kapittel 21.1. Der er det en del som går ut også på slutten. Eller litt i hvert fall. Hele 21.2 er ikke pensum. Det er en annen måte å løse ordinære diff-ligninger på. Felles med alle de metodene vi har snakket om nå, det er at vi går fra den gamle y-verdien til den nye. Det finnes metoder som er sånn at... Hvis jeg kjenner forskjellige verdier på løsningen min, så for å finne den neste, hvor skal den, tror du? Da har jo vi hittil bare basert oss på ligninger og det verdien i det punktet der. Multistep-metoder, som kapittel 21.2 er, det er at for å regne ut den neste i verdien, så baserer vi oss på flere av de gamle verdiene. For eksempel de tre foregående. De tre foregående verdiene for y, for eksempel, de inngår i formelen for de neste y-ene. Da har vi en multistep-metode. Problemet litt med multistep-metoder er at de er ikke selvstartende.
siden vi startet i et punkt. Så vi må bruke en sånn, for eksempel runge-kutta-metode for å få generert noen startpunkter, sånn at den multistep-metoden kan settes i action. For den må nødt til å ha flere funksjonsverdier bakover for å kunne estimere den neste. Det en annen sjanger for å løse ordinære diflinger. Ikke så mye brukt, da, enverdig. Men den har vel sikkert sine fordeler. Yes, så kapittel 21.3, da. Hva var det for noe, tror jeg? Det så langt her, kanskje. Ja, så det det vi skal begynne å snakke om nå. Metoder for system og høyreordens ordinære differensialligninger. La oss se på det. Ordinary differential equations. Vi har PDE, og så har vi ODE. Partial differential equations, partielle differensialligninger, og vi har ordinary differential equations. For så. System. Da regner vi at vi har et system hvor vi har Marit, M, ukjente funksjoner. Alle av en variabel x. Der den første funksjonen, y1, derivert, en funksjon av all x-en, og alle de andre y-ene. Og så tilsvarende her, da, y2. Annen funksjon av x. Det ser sånn ut. Det var det rett å si kanskje at i alle mulige anvendelser så det gjerne partielle differensialligninger vi prøver å løse. Så modellere forskjellige ting. Når vi tar og finner opp numeriske metoder for partielle differensialligninger, så munner det veldig ofte ut i den type ligninger som det her. Faktisk. Det de forskjellige verdiene for y, altså y1 opp til ym, det for eksempel temperaturen i forskjellige punkter. Sånn at temperaturen i det som svarer til x, eller et eller annet punkt 2, da, altså den x-en svarer gjerne til 10. Dette svarer til temperaturen i forskjellige punkter. Og endringer til temperaturen i hvert punkt er da gitt ved en funksjon som er avhengig av temperaturen i de andre punktene. Antageligvis så vil hver av disse f-ene mine være avhengig av et ganske få antall variabler, for eksempel bare temperaturen i nabolaget rundt et sted. Så i hvert fall så dukker sånne ting opp i alle mulige merkelige sammenhenger, sånne type system av differensialligninger. Gjør det. I tillegg så må vi vite hva startverdiene er. Ja, og da skriver vi gjerne, det blir litt mye indeks her da. Y1, 0, skriver vi. Y1,0. Det litt ekkelt da. Så i neste tidssteg, vi har valgt oss en H også. Det er å si tidssteg da, selv om vi bruker x som variabel her. Så får vi da y1,1, y2,2, nei y2,1, y3,1, helt ned til ym,1. Så det
verdiene for neste x-verdi. Det blir litt sånn indekshelvete da. Gjør det. Prøv å skrive rimelig stort i hvert fall. Dette ligningssettet der har også en fortolkning geometrisk. Det beskriver en hastighetsvektor egentlig i et... nesten hele hastighetsvektoren i et marit pluss endimensjonalt rom som inkluderer x. Så på en måte så er løsningen å følge en sånn pil i et høyredimensjonalt rom. Da. Når man tenker geometrisk på det. Men det en annen sak. Det det. Vi skal se på hvordan vi kan løse sånne system. Og alle de metodene vi har snakket om, de overføres direkte til et sånt system som dette. Fordi hvis vi innfører litt mer vektornotasjon her, y-vektor lik den der, f-vektor, kanskje litt dumt å bruke det, av x, y-en, som vi igjen skriver kort som x, y. Så her har vi en funksjon hvor vi plugger inn en vektor y og et tall x, og ut kommer det en vektor f. Som er gitt ved der. For da kan vi nemlig skrive det systemet litt mer sånn snasent. Vi har kallet det her for noe. Kallet det stjerne, kanskje. Da ligner det mer på sånn som når vi skriver vanlige skalare diffligninger som ikke er system. Da. Og ved hjelp av den notasjonen der, så er det trivielt å generalisere alle de metodene vi har som gjelder for en ukjent funksjon til system av ligninger. Da var timen for det. Takk. Da tar vi pause.